dag har du betalt penger for knusning i Oslo. Velkommen til Smash. Knusning, ja. Let's go. Jeg klarer å gå bananas. Hvem er det du skulle tenke på der inne, Lars? Det tør jeg ikke si høyt. Det bra, det. Oi, det en bra kok her, da. Tjena, tjena! Tjena! Hallo, velkomna til Smashroom! Takk, takk! Ok, dere girer på litt smashing i dag. Ja, yes! Fett, og dere kommer til rett! Yes. Før dere får starte å smashe, så må dere signere en sånn til ansvarsfraskrivelse, ok? Så alt som skjer nå er på eget ansvar. Alright. Greit? Okay. Konge. Varsågod. Takk. Varsågod. Det er her så lurt med Johan sin historie. Varsågod dere nere. Takk. Ok. Så deltaker du må fylle 18, men det er lov for de som er yngre også, eller? Absolutt, men de må jo forutsatt godkjenne selve smashingen da, men det er helt greit. Og så lenge du er 9 eller over det, så går det greit. Ja, yeah, nice. Da har du hatt en tøff barn da. Er det ikke derfor vi er her? Jo. Knusting. Ja, vi har noen regler her inne i Smash Room. Ok. Først og fremst så finnes det et sted man kan kaste glass, og det er i den kasteplaten her, den kasteveggen, ok? Okay. Ja. Så alle de tingene som står her, de gjenstandene der, er lov å kaste der, ok? Ja. Går helt fint å kaste i gulvet om man vil, det går greit. Nice. Men ikke noe annet sted, ok? Gulv eller der. Det er tre ting du ikke får gjøre med bilen, sant? Mm-hmm. Ta av dekkene, eller punktere dem. Ta av ratten, eller velte, snu bilen. Ok. Ellers er det bare å gå løs på den, ok? Fett. Yes. Hvis dere vil spille musikk, kan man koble på med en høytaler her bak. Ellers, lurer dere på noe? Klinkene klart. På med brillene bare. Born to rage. Konge. Ok, Lars. Har du vært på Smashroom før, eller? Nei, aldri. Så hvem er det du kommer til å tenke på når du smasher ut her? Jeg kommer til å tenke på alle de jævla mobberne jeg hadde på ungdomsskolen. Ja, ok. Er det noen så spesielle? Ja, Petter Hans, eller? Nei, vet du da. Alle. Alle sammen. Kange, kange, kange. Alright, er det noen sånn spesielle tidspunkt i livet du kommer til å tenke på? Oi! Sånn cirka fra jeg ble født til nå. Ok, det er bra alt, faktisk. Ish, ish. Ok, det er bra med mye ting i knuse, da. Nei, kange. Alright, da tenker jeg egentlig bare her å knuse ting, da. Svart eller hvitt? Ja! Nei!
verste slå. Åh, litt snill. Her jumpa! Åh, Kevin. En av de var lettere enn andre. Jeg vet ikke... Kjell Ulkaller. Det er lettere å ta den her, da. Jeg kommer til å få jævlig skuse. Takk. Ok. Alright boys, hva synes vi? Artig, deilig å få ut litt frustrasjon. Hva synes du var det morsomste her da? Knuse TV-en, 100%! 100%! Alright, hva var det kjipeste med seg her da? Å få en glassflaske i hodet. Ja, jeg er helt enig, det var jævlig ikke gøy. Alright, Sivert, hva tenker du? Frihet, det er ingen som stopper deg fra å gjøre det du har lyst til. Deilig. Dyrt. Men det er liksom en investering, du gjør ikke det her hver dag. Det er gøy å gjøre det en gang. En gang iblant. Ja, det hadde ikke vært gøy som gjør det hele tiden. Nei, jeg er helt enig. Så du er dritfett, du bare har liksom full frihet. Du må gjøre hva faen du vil. I 20 minutter eller en time, jeg tror vi har vært her en time nå. Bare knus det, for jeg er enda faen ikke lei. Så, nei, dritmorsomt. Anbefaler absolutt alle å sjekke ut det her minst en gang i løpet av livet sitt. Right, hva gir du det? 1-10? Jeg gir det en deilig åtter. Ikke bare en åtter, en deilig åtter. Sivert, hva gir du det? En lusken åtter. Åh, en lusken åtter! Åh, jeg gir det en smashing åtter, faktisk. Jeg er alltid med meg fucking åtte! Alright! Takk for oss for denne gangen. Jævlig glad for at dere ble med. Husk å abonner hvis du har lyst til å se flere syke ting å gjøre i Oslo. Så ses vi neste episode. Jeg er opp, flys opp. La oss knuse igjen, 100 år!